Så det vi gjør da, det å gå tilbake til Tenkeboll og gå tilbake til programmet som vi holder på å programmere på. Jeg tar bare bortvisningen av de her mappene. Så går vi til design. Og da må du trykke på stage der. Så i stedet for å ha en svart bakgrunn, så skal vi ha et bakgrunnsbilde, og da går du på background picture der, og så tar du upload files. Og går til den her Space Invaders-mappa. Så jeg må klare å få vist det sånn at det litt mer synlig inne i denne videoen. Grep inn på den der greia med en sånn inne i bilder og lyder. Da finner du et bilde som heter Background, som har jordkloden og så litt verdensrom i seg. Klikk på den, så blir det bakgrunn. Lastes opp. Så blir det bakgrunn. Resize mode, rett under der. Så tar du, i stedet for scale, så velger du stretch. Sånn at den strekker seg ut og dekker skjermen. Så du har det som bakgrunn i stedet for den fargen du hadde. Mobilen din, så vil jo dette bildet strekke seg ut, så det vanlige nutidags er at du har en vises her. Så skal vi legge til de sprittypene for tre typer aliens. Jeg tar Ed Sprite Types, og så redder jeg på den der til Alien type 1, kan den godt hette. Og inni den skal jeg legge to bilder. Du kan laste opp begge de to bildene samtidig og merke begge. Og trykke opp. Du kan også ta et og et. Da vises jo ikke dem først, men vi kan ta bort bæveren. Drar herifra. Du lager en ny sprite, sånn, så vil jo ikke bildet vises på stagen til å begynne med. For at du skal se hvordan den ser ut, så kan du ta den, og så skal vi endre størrelsen på den litt. Jeg tror det var at høyden var 25. Den ser jo veldig liten ut i forhold til romskipet. Kanskje du må endre størrelsen på rom. Men da har du jo en alien på skjermen. Og nå heter jo den Sprite 1, så det kan være lurt å bytte navn på den til Alien 1. Så lager vi en ny sprittetype, og den kaller vi for Alien type 2. Og så laster vi opp bildene som skal være inne i den. Da må vi gå opp et nivå i mappen, og så gå inn i Alien 2. Merker de to bildene og laster dem opp. Du ser kanskje et av de der, da tar vi vekk bæveren. For at vi skal vise den, så må vi trekke den ut i skjermen. Sett den også til å ha en høyde på 25 og en bredde på 25. Den vil bli større enn den første, men vi har den der, så kan vi kalle den spriten for Alien 2. Skal vi lage den tredje alien-typen? Alien først her. Alien type 3. Last opp bilder. Upload files. Gå opp et nivå igjen. Og så ned i alien 3-mappa. Verk to bildene der, og opp. Fjern bæveren, så går du bort, så trekker du han der kan inn i skjermen, og så setter du størrelsen til 25-25, på høyde og bredde. Så, da har du tre aliens der. Men, du husker kanskje at vi kan gjøre det romskipet først litt mindre. Høyde, ja, hva vil jeg si, 25, og bredde på 40, kanskje. Ikke godt å si,
kanskje burde vært litt mindre, men det ikke så nøy. Det jeg skulle frem til var at det du må gjøre er å endre størrelsen på mor og far inni de der alien-typene, sånn, så det ikke nok bare å endre selve spriten, du må også endre størrelsen på spritetype. Så vi satt alle det der til 25 ganger 25. Alien type 2 likedan. 25, 25. Og grunnen til at vi må gjøre det, det at hvis vi skal lage nye aliener fra de her mor og far, eller hva vi skal kalle for, så vil de få akkurat den størrelsen som den der mor-typen har. Ikke den størrelsen som du har laget på den spriten som på skjermen her. Så da har vi de tre aliensene på skjermen, og du kan godt flytte litt på dem hvis du vil. Da er det bare å ta på de her, og så dra dem ut. Men ikke endre noe særlig på størrelsen. Så. Da er vi i gang, da har vi fått en bra bakgrunn, og vi har fått opp aliensene. Og alle tre aliens-typene har da to bilder i seg som vil bli animert når de skal begynne å bevege seg. Ikke helt sikker, jeg tror egentlig dere kan fortsette fra det jeg har vist her på de YouTube-videoene som i den YouTube-lista. Husker ikke helt numre på den videoen der jeg fortsetter, men der tror jeg startet helt fra å programmer skyting av kanonen der, men dere finner nok frem til det. Takk for oppmerksomheten.